Når du bruker Smart Mirror, kan du og elevene speile fra alle typer enheter uten å måtte ta hensyn til hvilket nettverk skjermen er koblet til. Trykk på skjermdeling for å komme i gang. Når du skal vise innhold fra PC eller Mac, åpner du nettleseren og går til smartmirror.link. Her får du beskjed om å skrive navnet ditt og en økt-ID. Når du eller elevene dine har fylt inn økt-ID-en, vil du se dem i listen på skjermen. Her kan du invitere elevene til å presentere innhold ved å trykke på navnet og inviter til å presentere. Elevene trykker på del skjermen min for å starte presentasjonen. Når presentasjonen er ferdig, trykker de på stopp deling i den flytende menyen eller i nettleseren. Finner ikke du Smart Mirror? Gå til skjermens innstillinger og velg skjermdeling. Her velger du Smart Mirror som standard skjermdelingsapp.